dag så vi til Øyvind Hynne og Ann-Kathrin Hynne. De har bygd smågrisproduksjonsfjøs for 44 i Pulja. Vi er planlagt for innkjøp ungporska 6,5 måneders til bedekking. Vi stod nå for et valg da, om vi skulle bygge eller ikke. Enten eller? Få en arbeidsplass på gården da. Bare for to da. Vi er jo begge interessert i gårdsdrift og gris da. Begynte å planlegge i 2016, ja. Det var egentlig kombinert fjøs vi tenkte på først. Da. Vart det snudd om til smågrisproduksjon. Vi driver en kombinert besetning i gammelt fjøs, ja. I gammelt fjøset så lå vi under, godt under konsesjonen da. Og selgte en del smågris og fôret opp. Ja, halve kanskje. Og her er vi i konsesjonsfjøs da. Ganske mange flere smågris. Planlagt å fylle to slakkrisfjøs. Ja. Til konsesjon. Yep. Det går jo gjennom Nortura da, og til en annen slakkrisprodusent, ja. Den Pål Skjerve og en Linn på Stavanger. Det er Gråkjær som vi har hatt selv i huset da, og alt. Og så har vi felleskjøpet med Mimek, og så har vi duellmann med det elektriske, og så Ulstad VVS som rødlegger. Vi har tre barn da. Linnea, og Sigurd og Iver. Den er Iver da. Så det blir jo vel et kjøs at dem henter dem i fremtiden da. Forhåpentligvis. Ja. Faren min da, Bård Hynne, har drivet i gården. Frem til 2016 da tok jeg over. Og det er korn og potet og gris da. Og han gjennom en dag. Og Kåre kan hjemme. Hver dag. Fulltid på begge to nå, ja. Det er jo på grunn til å fjøse hen det da. Vi har jo to stillinger hen før arbeidsplass hos begge. Og det er på grunn til å vite at de får service derifra. Solid firma da. Vi spekulerte ikke så mye på det da, egentlig. Fyn dere begynte å planlegge, så var vi jo... Jeg fikk først tegninger til deg i 2016 den høsten. Mm. Da kom jeg en melding til en håndtegnet tegning. Ja. Skulle tro ungene hadde gjort det, men det er klart vi må begynne en plass. Ja. Og så for vi rundt... vi kjekk egentlig ganske mange fjøs. Ja. Vi var både på Inderøy og på to fjøs og kjekk, og så på en del messa. Ja. Vi var kjekk på det forskjellige ting. Og så... det er klart vi har tegnet fjøs nå i siden 2016. Og det er i hvert fall 8 eller 9 forslag som ligger. Ja, det er det. Første fjøset ble jo i Hille byggemøte på 2018. Ja. Påbygd ganske hardt. Ja. Men snudd før det var ikke rett. Det var noe som... et av fjøsene ble jo påbygd ganske hardt. Vi har jo oppstartsmøte og skulle til å begynne å bygge, men så ble det... skar seg med smågrisleveransen da. Jeg har ikke noen å levere åt. Ingen som ville ta imot noen gris. Nei. Det var vel overdekning, og det var jo klart det var å begynne å bøgge en sånn periode der at markedet er mettet, det motiverer ikke så veldig. Dorsak. Nei. Vet. Så ble vi tegnet med en del. Det er verdt noen løsninger hen som er litt utenom det normale. Både for å spare plass og holde arbeidstimene med, for det er klart at det... det å gå og rødde og koste ganger og fly ditt igjen og tjene pengene, det er å finne løsninger som er rasjonabel og driftsikker. Så dere kan ha tid til både unger og potet og ha fritt, ikke minst. Ja. Da går vi inn en tur. Ja, nå vi inn i 1 og 2 fødeavdelinger. De har 44 binger i hver avdeling. Ja, når vi tegnet hen bingen hen, så brukte vi brukte en del tid på utforming. Det som kanskje er litt utenom det vanlige, det er at eteplassen krybba går helt ut. Og så varte vi verdig røstfri fornedløp. Det med tanke på holdbarhet og renhet. Enkelt å vaske ned, enkelt å holde rent. Stølpene
som er levert er i rustfritt og støpes ned. Det er for å ordne så det blir stabilt, solid. Vi gitter over rest, leveres også i rustfritt. Utover det så er bingen ganske lik. Som, det er en sånn tradisjonell binge. Inventaret som er levert er i kompakt fiber, 10 cm tjukt. Men aldri hardt, enkelt og holder rent. Så er ventilasjon levert fra skov. Dimensjonert ventilasjon og bingene til at den avvenner 15 per binge. Det er ikke utenkelig om noen år. Bingene har også enkeltventil i hver binge for å holde enkeltdyr da på rett kurve og fôrmengde etter hvordan de legger den i syklus og alder. Og, ja. Inne i hjørnet så er det varm i gulv. Små grisehjerne da. Har du flere sorter å være mellom hen da? Det er verden en plate av henne. Og her blir det noen arbeidsbank da, på når du filer tenner og gjelder gris, så får du til å stenge dem. Den da, ungporskrommet. Store binger. 6 i hver bing. Og vakuumutgjøsling. Ja, så er den rommet hen er tenkt for innkjøp 6,5 lærmene hans. 3 puljer. Det er ikke lagt til grunn å ikke ha noe bra tal. Bør knytt fjøs og skal ligge med på treet, det går ikke. Det må opp i toppen. Det som kanskje er litt utenom standard hen, og det er for å... Vi har satt i et sånt skjær hen. For da tar det i hus og fritt øya. At vi gjerne får mer ut og vinner ut hva vi vet at det vanligvis er borte. Inventaret er i soveplater som resten av fjøset. Bare at allting blir litt høyere, den er i 10 høyt. Og så er støpet høyt opp for oss å avstille sånn at det blir tørlig, det er solid, det er god punkt. Så har det vært en porsknepet på porskene etter porskene, som gir veldig mye vann. Så egentlig så får de mer ut vann i fôrene sine enn vi har satt inn en bra drekkerhet på matbordet. Og på dagene det er varmt, så er jeg montert opp sånt, overbrukt sammen der. Vi dusjer resten, og porskene har en mulighet til plass til å gå og kjøre seg ned etter varmt. Det er to sånne rom som nesten er likens. Det er andre små forskjell. Det er ungporskene vi har, og så er drektekil på andre siden. Det er montert opp en grisvekt. Ikke at det er noe sånn nødvendighet for produksjon, men det er for de veier jo grisen på bilen ut. Men det er for å se holdtap på porskene ved avvending, og enkeltkull ved vekt ved avvending. Plutselig så lå forsøkskaniner til fallekjøpet. Det kan skje. Ja, det var veldig tidkrevende i gammelfjøset. Gå og skue på skiten. Og så ha et nytt fjøs der vi kan være mer i lamme dyra. Se dyra mer. For det var veldig mye ekstra arbeid i gammelfjøset. Ja. Og så ha med ungene på alt det ene da. Det blir veldig spennende. Lett dem være delaktig i produksjonen. Det som kanskje er mest spesielt med en fjøsehen, det er hjelporslommet. Når de avvannes og blir satt hit, så er boksen 70 brei og tæl som fritt areal. Totalt så er det 38 bokser hen. Det som er at det er en selvfangeboks, så den stenger seg når porska går inn. Og så kan du også låse inn enkeltdyr hvis du vil. Bakhånd tilfra, samt at du gjør det fram oppå der, kan du stenge inn rekka. Og så er det et håndtak og rødt fram på der, som gjør at du kan betjene boksen. At det er et rødt betjeningshåndtak fram den, så du kan betjene boksen både bak og fram. Den går igjen. Hvis du glemte å stenge dem, da stenge dem og slapp dem ut bak, så gjør du det fram der. Likevel så har vi hele tiden tenkt grupper. Ifra de kommer hit, så er de stallet på 7, 6, 6, 6, 6 og 7.
og det finner vi igjen I resten av fjøset. Så de blir gående gruppevis helt hardt de skal igjen på føden. Rommet her nå, det blir helt tømt, og vi får mulighet til å vaske den, og desinfisere. Ja, en rasjonell drift, det fullspart bak boksen, og helt bak. Så strøing og rotematerialet vi gir i båsen. Og her det tenkt at de skal gå til med drektighetsundersøkt fra 23 til 26 dager på vei. Så de vil gå her I cirka en måned. Før de skal ut. Nå maler jeg med epoksi. Ja, jeg brukte noen timer på det. Gode venner som gjør å stilte opp. Var det du som ville ha blomster? Ja. Det blomster bare på fødeavdelingen da. Gjør dem mer spesielle enn andre avdelingene. Altså, vi skal jo gå til en miljø hver dag. Så jeg tenkte hvis at alt skulle være grått, så ble det kanskje litt kjedelig. Få litt farger og liv til jeg. Enn om det var en pil da, som indikerer at den opptrekket av et vakuum utgjøslinga. Leverandøren tror innredningen her, det AK Funky fra Danmark. De har, jeg vil påstå at de har noe til det bredeste sortimentet, både innenfor fôring, innredning og støpjernsrest, krybba, vannutstyr. Og når det kommer til innfestning til stølpene, så kan vi velge til det enten påboltning, at det stekker ut en fot for å skru. Eller så stølpa som høy, går over til sånn, eller så det for kjernebår. Kjernebår og støpene den vi anbefaler mest. Stølpa er rostfritt. Og det klart, det blir solid. Det står jo pal ro. Det gjorde Øyvind og Ant-Kratin som en egen innsats. Det borret 266 høl til sammen. Og så har vi støpt dem fast. Når vi bygget en nytt fjøs, det var jo tanken da. Det kunne spørsmål om vi skal være SPF da. Det fant jo nødt til vi måtte være med på det da, når vi bygger nytt. Framtidsrettet. Ja. Det var egentlig ikke noe alternativ å velge noe annet. Nei. Vi tok jo over gården I 2016 da. Jeg var da utdannet tømrer da. Og slutta i Grande da, I 2016 for å ta over gården. Jeg gikk jo helse, men fant fort ut at det var ikke noe for meg egentlig. Jeg jo vokste opp på gård, lenger opp I dalen enn. Så jeg var fra gård med søv og ku. Og Hino egentlig alltid ville ha hørt I boen. Å komme til en grisgård var jo litt annerledes da, men interessant. Nå ordnet vi en arbeidsplass til begge to, da. Så. Vi har jo ikke noe agronomisk utdannelse enda, men I hele tiden litt kurs. Så. Jeg håper økonomien blir litt likere enn hva den hiver I da. Så. Ja, den bør jo egentlig bli det. På plan. På penger for det vi arbeider med. Ja. Det jo ikke noen 7-3 jobb. Ja. Vi arbeider omtrent døgnet rundt, det jo et stort ansvar også. Så den driver jo med både korn og potet da, og gris da. Styr kvalene sin selv da. Styr arbeidsdagen selv. Ja. Og få arbeid med både dyr og jord da. Kjør traktor. Her har vi da det nyeste ventilasjonen fra Skå. Som vi styrer to rom med hver boks. Det en 10-tommer skjerm. Vi har tre styringer. Og vi har styringer her. Som styrer ventilasjon I rommet. Og så har vi en nødoppluktsentral. Så har vi den ganske helt til vi kommer hit. Der har vi en alarm. Som vi har en føler I hvert rom. Og I tillegg. Så har vi et signal fra hver ventilasjonsstyring. Og vi har også opp på
termokontaktene som sitter i vefta. Her jo touchskjermen. Den kobler vi opp imot PC, og vi får også i tillegg opp en på en app på telefonen. Så vi overvåker hele tiden, så du får melding på SMS fra den, så får du et varsel med hva alarmen gjelder inn på appen. Ja, nå vi da i det store rommet, fødeavdelingen. Der det da tre stykk vefter, og der har vi noe som vi kaller for dynamisk multistep. Det betyr at den første vifta hun er trinnløs. Hun vil gå hele tiden, og hun vil gå trinnløst opp og ned til 50. Når den går på 50, så kommer det første av de to steppviftene inn. De starter å gå på 50% med full spillåpning. Så går den trinnløse vifta opp igjen, regulerer seg opp til 50% med full spillåpning. Så kommer den siste steppvifta inn på 50% hastighet og full spillåpning. Så går alle tre viftene i lag fra 50% og opp til full hastighet. Det er at den får veldig jamn fordeling på utlufta i hele rommet. Og så er det et sånn frekvensstyrt vefte. Det ser du på vefta der med den frekvensomformeren på siden. Og det er at den bruker veldig lite strøm, og det er veldig lite støy. I tillegg da, så er det en spjelmotor som er bort med veggen der. Han dreg alle loftventilene, og så har du en følertavle med alle følere på, som henger fra taket. Her har vi temperaturfølerne som styrer hele rommet. Det er da en for temperatur, for klimastyringen, og så har vi en for temperatur for nødopplukket, og så har vi en temperatur for alarm. Det er treene her. I tillegg så setter jeg en fuktfølger som registrerer og regulerer ventilasjonen etter fukt hvis den vil fjerne fukt. Her oppe så har vi overbrusning og ibløtsetning og en vannmåler som registrerer vannforbruket i hele avdelingen, samt som vi får inn på klimakomputeren og på Farm Online, så vi ser hvor mye vannforbruk som brukes. I tillegg så har vi da overbrusning, det ser de over restinn. Og så har vi ibløtsetting, som kjøres når det er et tomt rom, og for vasking, det ser de opp her.